Darwin. Dessverre så var det nok flere enn... Booker-Lees. Richard Dawkins, The Ancestor's Tale. All about theory of evolution. We are old and fragile, please don't touch us. Den der sommerfull greia der, den var ufattelig fin, altså. I want it. Grønland, ja. Det har også vært et sted å reise til. Har du sett... eller ser du på den tv-serien Borgen som går nå? Nei. Det om politikk, da. Og der dro... Det om en dame som blir Danmarks første kvinnelige statsminister. Og der dro hun til Grønland. På et tidspunkt. Og det var nedslående, men interessant. Bare tenke på hvordan folk, for på Darwins tid, den tiden Darwin levde, så var også jordbruksrevolusjonen i Storbritannia, altså mekanisert jordbruket, og tenk på hvordan bønder da avlet på dyrene sine, for å få frem arter av forskjellige dyr som var bedre egnet, eller typer av forskjellige dyr som var bedre egnet, da. Ikke arter, men typer. Og likevel så kunne folk drive med det og ikke tro på at naturen kunne klare seg, altså. Ja, hvis troen så svak, så det ikke sikkert den har livets rett.
snill og vennlig. What a load of crap. Darwinism and terrorism. And this is written by Muslims. Thank you very much. Her går vi fra Darwin og til Ida liksom. Nå vi ferdig. Det det største som har skjedd. Emilio, kom. Emilio. Emilio. Vi nok helst en blindvei, vil jeg tro. Jeg føler i hvert fall ikke at vi så veldig fremtidsrettede. Not the real item, we can touch this one. The real item, ooh. Untouchable. Mm-hmm. Det er fantastisk for han, datteren til han som har fant det der, og få den oppgavet seg, den vakre skapningen. Jeg må se inn der også.